Tiny Epic Defenders. Så lite, Eske. Se, så lite. Det spillet her, med tegning på innsiden av dere også, kult, heter Tiny Epic Defenders. Så det er altså episk, og det er lite, og det ser du jo her, det er veldig lite. Og det har kommet etter den her Tiny Epic Kingdom-spillet. Så det som er greia med det, det var på Kickstarter så kom Tiny Epic Kingdoms. Og før det ble lansert, så annonserte de Defenders på Kickstarter, så du kunne bestille det på forhånd, og det gjorde jeg da. For det, jeg synes Kingdoms så gøy ut, og det har fått gode omtaler. Og Defenders virker også som et greit samarbeidsspill. Og så var det det lite eske, som tar kort tid. Det er veldig viktig, for da kan du ta det fram og spille det når du ikke har alt for lang tid. Det er heller ikke for kompliserte regler. Så sjekker vi ut Tiny Epic Defenders! Nå sa det for tredje gang, gitt. Hello! Kongeriket er under angrep, og det er opp til dere som helter da, å stoppe inntrengene for å komme inn til hovedbyen. Hver spiller får da en helt, sånn her, med en markør som viser hvor mye helse man har igjen. Og det er veldig mange helter vel mellom, så i min kopi er det veldig mange i alle fall, og noen av de er jo kun for Kickstarter, jeg vet ikke hvilke det er som var med og ikke med. Alle setter seg inn i hovedbyen, her, med sine figurer. Jeg får da ikke, det er ikke disse her figurer du får med i spillet, du får med noen sånne her andre meeples. I stedet for, jeg har bare oppgradert de meeplesene som en del av Kickstarter-projektet, at jeg kunne oppgradere de hvis jeg ville. Og det valgte jeg. Spillet er ganske enkelt. Det handler om å forsvare The Capital her. Og du må bare gjøre det ved å holde kaoset nede på alle disse omringende regionene her. Og det gjør du da ved å flytte på ting og gjøre actions. For eksempel så kan du da på din tur trekke et kort som sier at nå skal blå spiller gjøre eksempel actions. Så blå spiller kan da for eksempel gå et tak, kan ta ned en skade, kan gå et tak dit. Men legg merke til at du kan ikke gå herfra til dit, for de er ikke nabolag, du må gå først dit, og så kan du gå rundt og tilbake igjen. Eller du kan bekjempe fiender. Og det er hovedsakelig det du kan gjøre på din tur. Og så trekker du nytt kort og ser hva skjer etterpå. Nå skjer det fiender, da tar du bare og øker skalaen på disse som vises her. Skal vi ha kveld til å se, skal vi se. Den og den går på tak. Og så kommer nytt kort. Nå er det røde spillet sin tur. Og sånn går det til du har enten vunnet eller tapt. Du vinner ved å gå gjennom spillerbunker og drepe fiendebunker lenge nok til du kommer til Epic Foe. Og hvis du klarer å drepe Epic Foe før Capital er ødelagt, så vinner du spillet. Hvis Capital blir ødelagt, så taper du selvfølgelig. Og det er den ene kule tingen med spillet da. Du har den her turn-up-dekken, altså den som velger hvem som gjør turen sin. Så sånn gul sin tur, og så er det grønn sin tur, og så er det fiender, og så er det fiender igjen. Når alle er ferdige med turen sine, så tar jeg og stokker den bunken her, og tilfører et fiendekort til, og stokker disse, og så begynner jeg på nytt igjen. Så vi vet nøyaktig hvilke kort det er her, unntatt ett kort som vi ikke vet hva er for noe. Så da kan vi forberede oss litt, vi vet ikke rekkefølgen, men vi kan forberede oss litt på hva som kommer, og planlegge deretter. Så nå er det blå som får gjort først, og så er det en fiende, den har vi hatt det før. Så er det rød, grønn, gul, og der kommer en dire enemy. Han dukker da opp hos det som står i ikonet der, og han må bekjempes. Han har to helse for å ta han. Og sånn blir trusselen verre og verre for hver enda. Og etter hvert så vil den bunka her, som er trusselbunka, gå tom. Den ligger sånn. Den går tom. Og når den er tom, så kan vi endelig vise avsløre The Dire Enemy, og så må vi drepe han. Og det tilfellet her er The Demon Lord, som har visse effekter, og så må vi bare bekjempe han for å vinne. Så spillet i seg selv er veldig enkelt. Og det er kanskje litt av problemet. Spillet kommer forresten med flere fiender som stokkes inn. Du stokker munker her, og så velger du en fiende, eller du trekker en fiende. Og du vet ikke hvilken fiende det er før du møter ham. Så det er mye variasjon å finne i den dekken her. Spillet er greit nok. Det er enkelt, og det er kjapt som du sier, men det er ikke episk en plass. I tillegg så er det veldig lite interessante valg å gjøre i spillet. Du trekker kortet som sier hvem som skal gjøre hva, og så er det som oftest ganske opplagt hva som må gjøres, for de fleste vet kortene som kommer, og det er ikke noe større puslespill enn at to brikker må passe sammen, kanskje tre. Det er fryktelig lite, det er lite spennende, det er lite givende, og det er så lite episk som kan få det. Greit nok, vi har masse variasjoner med heltene, med egenskapene de har, det er variasjoner med monstrene, det er variasjoner med egenskapene på plassene, og det er variasjoner med hovedfienden. Men de er så små og ubetydelige i det hele, og spillet tar, det føler liksom at
efter två runder med att stocka den här turbunkar så är du på något lei av spillet allerede. Du har spilt det. Och det är ju absolut inte sån något episkt att vara att du är lei efter två runder av 10 alltså. Så det eneste jeg kan si om Tiny Epic Defenders at Defenders og Tiny stemmer. Det et samarbeidsspill, men jeg føler fint man kan spille det helt alene, for det like kjedelig med eller uten venner I akkurat dette tilfellet her. Og det ikke sånn et samarbeidsspill skal være. Det skal være sosialt, det skal være gøy, det skal være muligheten for å snakke sammen og gjøre interessante valg, og det akkurat det det mangler. Så dette et stort miss for meg. Skulle ønske jeg ikke hadde bestilt de ekstra fine meeplesene som koster ekstra penger. men sånn det. Det var altså Tiny Epic Defenders. Tiny Epic Kingdoms skal lage en anmeldelse senere, så det får vi høre om det. Men takk for at du så på. Jeg håper å se deg igjen I neste episode av Brettspill med Takras.